Koda. Ah, komm igjen. Koda, du må våkne. Bare 2 måneder til, mamma. Så, hvor er vi? Vel, hvilken vei? Jeg tror det er den veien. Du tror eller vet? Den veien? Hvorfor ble jeg ikke forvandlet til en brevdue? Kom igjen! Hei! Året på mammøtet var din idé. Takk for turen, gutter. Vi snakkes. Flaks for deg har gått meg bort verden til her før. Forrige sommer da jeg gravde etter røtter med Bucky, så... Nok historie! Jeg bryr meg ikke om den gangen du og Bucky fant. Du vet verdens største kongle. For det første, han heter Bucky. Ikke Binky. For det andre så var det en pinjenøtt, ikke en kongle. Og den var stor og større enn hodet ditt. Jeg har spurt, selv om det egentlig er mest din feil. Min feil? Der hadde du det. Ja, hadde det ikke vært for meg, så hadde du fremdeles hengt opp ned akkurat nå. Ja vel, det er bedre enn å være båte i et sted i utgjeta med deg og din bablende munn. Jeg er båte, jeg finner ikke mamma, vil du ta meg med til lakseelva? Kan ikke du vokse opp? Greit, jeg går for meg selv. Flott, bare gå. Flott. Flott? Flott. Koda? Koda! De monstrene er skikkelig skumle, spesielt din pinne. Kom igjen, la oss gå.